Der var den, vet du. Der. Hallo folkens. Da har jeg omsider kommet meg til Finnmark og er på plass på Tuppen, som jeg kaller det. I dag med denne vinden, som kommer også rett imot, sånn cirka, så er det veldig tydelig å se hvorfor denne plassen er så god. Fordi at det her beflør strømmen, vannet skal innover sånn. Det er en voldsom strømkant som går rett ut forbi Tuppen. Vannet kommer langs med land her, og så bare fortsetter det sånn. Det er grunnen til at dette er en god spot. Jeg er sikker på at uti her er det fisk. Spørsmålet er vel egentlig bare om jeg klarer å få til noe fornuftig kast i denne litt leie vinden, skrått imot fra høyre sånn sett, i forhold til sånn som jeg ønsker å kaste. Men det er bare å prøve. Nå glemte jeg å ta på briller, så det skal jeg ta og sette på. Så når vi kaster litt sånn enkel vind, spesielt da må man ha briller på. Man bør egentlig ha briller på alltid når man kaster med flue, og i hvert fall når man kaster med jiggy, sånn som jeg gjør nå. Den er ikke god å få i øyet i hvert fall. Jeg kaster da i dag med en Sage United klasse 7 med Rio Coastal Quickshooter klasse 7, også en jiggy, en relativt liten jiggy. Jeg har dårlig erfaring med Sage United akkurat på denne spotten her, for jeg har knekt en her før. Satser på det går bedre i dag. Sånn, her er brillene. Ikke noe dyrt, ikke noe fancy. Billige briller. Polariserte fungerer kjempegodt. Her må det være fint å stå. Litt vann i bøtta. Da går første kast. Ingenting. Ja, det var dårlige greier. Der var det noe annet, tror jeg, enn sei. Det tror jeg ikke er sei. Definitivt ikke sei. Sprekk fisk, han er ikke veldig stor. Han er sprekk. Tangen da, lille venn. Da har han gått seg fast i tangen, vet du. Å, herregud, han er rett foran meg. Der. Der har vi den, vet du. Første sjøørreten i Finnmark. Det er fisk rundt minstemål. Flott liten fisk. Men se om vi kan få den ut. Du bare slapper av litt nå, lille venn, så skal du få gå ut
Det var kjekt å se at det var kjølt uti her. Det var veldig kjekt å se. Da kan det være mer også. Det var en... Ja, det er sikkert en halvkilos det der. Ja, det var en fisk over minstemål som jeg godt kunne stekt i bobilen, den der. Den var fin, den. Men når det er fisk her, så pleier det ikke å være én. Det er liksom, enten så er det fisk her, eller så er det ikke fisk her. Hvis det er fisk her, så pleier det å være mange. Jeg har aldri opplevd å få én fisk her. Jeg har opplevd å ikke få fisk her. Men de gangene jeg har vært her og det har vært fisk, så har jeg fått mange fisker. Men du får det i alle størrelser da, fra bittesmått til stort. Jeg har fått fin skjøret her på rundt 2 kilo. Og jeg har fått fisk her på 100 gram. Så må man må kaste litt langt for å få de store i hvert fall. Ofte kan få de helt nærme også, men fordelen å komme litt ut. Men her vinner jeg rett i trynet, altså. Ja, det blåser ganske godt nå, altså. Det er ikke mye fart jeg klarer å få på snøret fremover. Snøret kommer jo bare tilbake igjen. Jeg har vel sånn cirka frisk bris nå rett i fleisen, så det er nok så håpløst. Stanga. Helvete, altså. Jiggen i stanga, så er stanga ferdig. Ja, det endte jo akkurat som i fjor, det. Eller kanskje det var i forfjor. Usikker. Men Sarging-Nighteren, den knakk. Så dere. Det var jiggen som smalt i stanga. Og disse her ultralette stengene, de tåler ikke det, altså. Da er de ferdige etterpå. Så det er jo litt riskabelt da, å stå og kaste med jiggy. Nå har jeg altså funnet fram backup-stanga mi. Det er en Grace GR80 Salt. Den har jeg hatt i mange år. Usikker på om jeg har smelt jiggen i den noen gang, men den er i hvert fall fortsatt hel. Den tåler nok litt mer også. Den er ganske mye tyngre. Men det var jækla kjipt. Det var stangbrudd nummer 2 på turen. Men det er litt risikabelt å stå i litt sånn lei vind og fiske med jiggy. Så det er viktig å holde stanga litt ut. Det er vel det jeg har gjort feil. Men jeg prøver igjen, samme jiggen. Fisken biter på jiggy uti her. Det bare er fisk, og du finner den. Den biter sikkert på noe annet også. Det
går jo an å prøve noe annet altså. Jeg skal ikke ha veldig mange stangbrudd til før jeg kutter ut denne jiggen. Men nå får vi prøve å se. Nå er det litt mindre vind nå. Så det går nok å få den ut med denne stanga. Det er helt annerledes stang. Det er mye mykere. Det blir ikke noe lange kast, for jeg har jo vinden rett imot. Men it is what it is. Der var det et eller annet. Det var det. Nå har jeg kjøret det også, ja. Oi, oi, oi. Nei, det er pukkel. Hæ? Nei, det er kjøret. Nå er det langt ned i gangen her. Nei, jeg vet at søren er det. Det er fisk som sitter fast i blæretangen. Og som nå sitter under hoven. Det er faktisk en pukkel. Det har jeg aldri fått her før. Det er jo en flott fisk. Ja, det var jo gøy det å få pukkellaks. Det er alltid gøy å få fisk. Enten det er pukkellaks eller sjøørret eller hva det er for. Det er ikke så veldig gøy å få seg da, men det kan jo være mer pukkellaks uti her da. Nå begynner den å roe seg litt. Hvor lenge det varer. Ja, nå har altså vinden dreid totalt. Nå kommer den fra nordøst, sånn som jeg pleier å gjøre her. Det er sånn det stort sett har blåst alle gangene jeg har vært her, tror jeg. Tidligere når jeg kom, så kom den fra nordvest. Og nå blåser det ganske kraftig. Nå kommer den altså fra min høyre, så da må jeg kaste baklengs. Det gjør meg egentlig ingenting. Og på sånne plasser som dette her, med stein og tang og drit bak, så er det kanskje ofte like greit å kaste baklengs. Så har jeg kontroll på at flua ikke slår ned i. Det gjør ikke noe man slår ned i uti der. Men nå har det vært flo. Det har begynt å fjære, så det har snudd på en måte. Jeg hadde jo en plan om å fiske her på floen som var i natt, i 3-tida. Jeg kom altså til denne plassen i går kveld klokka 7. Og gikk og la meg klokka 8. Og satt klokka til å ringe. Klokka 12. I natt altså, så jeg skulle stå opp og så komme jeg ut og fiske. Men jeg forsov meg rett og slett ganske mye. Jeg våkna klokka 8 i dag tidlig. Det var bare 8 timer etter jeg hadde tenkt å stå opp der. Så jeg sov 12 timer i natt. Jeg trengte nok det. Det blir lite søvn på disse turene. Det er stort sett det som er problemet å få søvn. Det er så mange gode plasser å fiske hele tiden. Jeg har liksom ikke tid til å sove.
ikke helt til Finnmark for å sove. Det kan jeg gjøre hjemme. Men noe søvn må jeg ha. Nå er jo da altså langt nord og langt øst i Finnmark. Og i dette området er det alltid surt og kaldt, synes jeg. Altså, jeg har vel nesten aldri opplevd noe annet enn surt og kaldt. Det er det nå. Oi, der nappa det. Der var den litt. Det var sikkert den som nappa i stad også. Det var et eller annet som nappa rett ut forbi der. Jeg kjører ut. Ikke veldig stor. Det er iallfall en fisk. En feit og fin sjøørret. Slapp av, slapp av, slapp av, slapp av, slapp av! Du må slappe av, vennen, så kan jeg klare å kroke deg løs, vet du. Sånn. Der var den, vet du. Ja, det var. Kommer imot. Det må være sjøørret. Veldig stor. Men kanskje dagens største. De feite er for godt, det skal de ha. Ja, dette her må være dagens største sjøørret. Ja, der sitter den i tangen. Omtrent sånn som den første omtrent. En flott fisk på rundt 1,5 kilo. Nydelig fisk. Det var et bra kast. Mot vinden. Det fortjener en fisk, hæ? Og der var den. Ingen stor fisk, men ja, på en fisk. Du bare tar det litt med ro nå, kompis, så skal du få lov til å svømme videre. Ganske kjapt. Det skulle du ikke, nei.
Sånn. Og det var deilig med litt sol igjen nå, for det er ganske kaldt, altså. Det er ikke mye som minner om sommer her nå. Det er juli. Vannet er kaldt, lufta er kald, vinden er kald. Men sola varmer heldigvis litt grann nå. Ganske så digg. Jeg vet ikke om dere klarer å se det, men det er ganske god strøm uti her. Det går den veien nå. Der var det jammen en der også, gitt. Oi, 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 oi. Den er ikke stor den heller, det er samme sizen som rundt sånn rundt minstemålsize. Der datt han av. Jeg hadde en følelse av at den ikke var kroka skikkelig. Det er jo en og annen fisk uti her da. De store, de har jeg ikke sett noe til. De er nok uti her en plass, de også. Jeg har fått stor fisk her mange ganger før. Men der var den, gitt. Det må være skjøret. Det er ikke noe å si. Samme sizen. Ser ut som. Kanskje det er dagens største skjøret. Nei, det er samme sizen som de fleste andre skjøretene jeg har fått i dag. Ja, se der. Der er det en mink. Og jeg var nettopp oppe i bobilen en tur for å hente meg litt ekstra mat. Men den der minken, den hadde da tatt fisken min, så da lå fisken min nedi der. Han er helt vill nå og skal ha den der fisken min. Jeg har aldri vært så nærme en mink. Hvis jeg går vekk nå, så skal vi se han kommer og prøver å ta den der fisken. Ikke han. Han jobber hardt. Han er jammen ikke redd den der, altså. 2 meter unna her nå. Og jobber febrilsk på å trekke inn den der fisken, men den får du ikke. Kompis, den er min. Den her er, og så skal han få restene. Nå skal vi se hvordan den ser ut inni den her. Det er faktisk en liten hand dette her. Jeg trodde det var i huet. Liker du dette her da, kompis?
Her kommer den, vet du. Full fart. Kan ikke forstå at ikke det skal stå noen fisk i den strømmen der, altså. Jeg gir opp. Det var ingenting på fjerde, og sånn har det alltid vært før, og aldri noen ting. 1 time etter fjerde så er det slutt. Sånn var det i dag også. 1 time, kanskje 2 timer etter fjerde, nei, etter flomene, så var det slutt. Men det ble da noen fisk i hvert fall. Og en pukkellaks. Han lille rakkeren som prøvde å rappe pukkellaksen min tidligere i dag, han er ikke her lenger, for nå ligger pukkellaksen skrotten der. Der har han ligget lenge. Men jeg pakker i hvert fall ihop, og det er surt og kaldt, og det er absolutt ingenting som minner om sommer. Jeg tenker at jeg pakker ihop, og så sier jeg takk for i dag, og så ses vi i neste film.